Måling av snødybder kan være en tidkrevende jobb. NORSE ønsker å gjøre dette ved hjelp av droner. Vi tok turen til Svalbard og møtte forskere i felt som tester hvordan en ny sensor montert på drone kan gjøre jobben langt raskere og kanskje også bedre. Erik Malnes, du setter fra deg søkestaven. Den bruker dere til noe helt spesielt her oppe på Svalbard. Ja, vi måler jo først og fremst snødybde med den, og så skal vi etter hvert ta ut mer utstyr her og begynne både med manuelle målinger og så måling med drone da, og bakkeradar. Og bakkeradaren, der går ja. Du stikkordet. Du må bli med ned og vise, ja. For du har med deg resten av kollegaene og teamet ditt her. Ja. Og så, Eirik, og oppe i kassa her ser jeg at ja, der kommer hun frem. Der kommer du, hva er det vi ser her for noe, Eirik? Og, det, er jo, det ser jo stort ut. Dronen, det er dem som kan navnet på alt det der. Men det er jo en kraftig drone med en bakkeradar som er montert under her. Interessant ut. Du, jeg tror dere skal få introdusere dere selv. Det er ikke alle som kjenner dere igjen bak nesten finlandshesterne her. Ja, det er Tore Riise i NORSE. Jeg jobber som ingeniør der. Det er jeg som flyr maskiner da, på oppdraget vi har her nå. Du skal fly, men du skal ikke fly hva som helst, for du har også en spesiell payload, og den er det du som har stått bak utviklingen av, er det ikke det? Ja. Du må introdusere deg. Her hopper jeg litt sånn over slea. Vi er langt ut i felt utenfor Longyearbyen. Du må ta navnet og titlen din du også. Jeg heter Rolf Ole Jensen. Jeg er doktorgradsstipendiat ved Universitetet i Tromsø. Og jeg har utviklet en radar, snøpenetrerende radar, som kan måle snødybde og snøstratigrafi. Men det, for de som sitter hjemme nå og tenker på hvorfor i huleste trenger vi dette, det har du kanskje et godt svar på som har jobbet lenge med det. Så den dronen kan vi fly ganske fort med. Dekker ganske store landområder. Og den kan ta opp til 1000 målinger i sekundet. Så du får veldig detaljerte målinger av snødekket. Da. Det kan man bruke for å estimere skredfare, potensielt finne begravde folk i skred. Eller estimere snømengden, snøvannekvivalenten, som det heter. Ja. Du, og vi må komme tilbake. Nå ser jeg Eirik og de andre kollegaene også redder deg rett og slett for vinden. For det blåser litt, så de er det som sitter og følger med på sendingen. Vi gir deg litt ekstra vind på kjøpet her i dag også. Du må fortelle litt etterpå hvordan denne radaren er utviklet, og hvor langt dere er kommet i prosjektet. Men ja. Tore, la oss ta først en liten prat om droner mens du holder på å montere opp. Dette ja. Ser jo ut som et avansert fartøy du har satt opp. Den er egentlig ikke så fryktelig avansert. Det er et octocopter da, med EX8-konfigurasjon. Og vi den kjører Ardukopter, eller Ardupilot software. Det er en del andre ting her også. Vi har en ombordcomputer, en Odroid på toppen her, og så... Du, vi må se litt nærmere. Kan ikke du gå på andre siden, så kommer vi litt tettere innpå, så du kan ja. Forklare litt. Jeg vet at de som er interessert i dette, de vil ha det inn med Tesje-Tore. Ja. Nei, maskinen er som sagt et octocopter som vi har utviklet selv. Kjøre Ardupilot eller Ardukopter software. Vi har en ombordcomputer med en Odroid, kjører Linux, og så har vi radiomodem fra Radio Nord som sitter på siden her. Det benytter vi oss ikke av akkurat nå. Nå kjører vi en vanlig telemetrilink på 433 MHz. Hvor lang flytid får du på dette under normale forhold? Ja, vi flyr nå greit en halvtime, cirka. Det er jo veldig payload-avhengig da, hvor mye vekt vi flyr med, men med radaren her, så, og det er temperaturen vi opererer med nå, så cirka 30 minutter. Det er imponerende, for i dag er det kaldt vi snakker om, men effektive mellom 15 og 20 med den vinden som er. Det holder varmen, og her er du i gang med å montere payloaden også. Ja. For de som ikke har forsket på dette, ja. Du må forklare oss litt hva det er vi ser etter hvert her, sånn at vi blir litt bedre kjent med ja. Faktisk teknologien og så, hvordan den virker. Du snakker om vannmengde og så videre snø etterpå. Kanskje du kan forklare oss litt av prinsippene når du får montert den opp her? Ja, så dette er jo egentlig som
Vi kan jo si at det er på en måte som en slags ekolab, som man bruker båten, så man sender ut en elektromagnetisk puls, eller et elektromagnetisk signal, og så venter man på, tar man tida på katti, man får refleksjoner tilbake. Ja. Så akkurat det jeg monterer på nå, det er de to antennene. Den ene antennesettet her sender ut et signal, og så er det noe elektronikken i her, som tar starter i stoppeklokka, og tar tida på hvor lang tid det tar, og så kommer det en puls returnert tilbake dit, og det logges da. Hvor nøyaktig blir dette i forhold til tradisjonelle målinger? Jeg vet ikke om det er du som skal svare. Nå ser jeg at Hanne holder på å montere opp målestyret hos sitt bak der, men hva viser resultatene så langt? Dere er jo ikke ferdig med prosjektarbeidet deres. Nei, jeg har ikke fått analysert data fra denne feltkampanjen, men oppløsningen til denne radaren her er ca. 5 cm i praksis. Så vi treffer innenfor 5 cm på snødybden da. Hvor tykt snølag er man i stand til å kunne måle? Det dypeste jeg har målt, jeg vet ærlig talt ikke hva begrensningen er, men det dypeste jeg har målt er nesten 6 meter, 5,9 meter. Jeg har ikke funnet noe dypere. Eirik, dette kan være et dumt spørsmål. Er ikke dette her allerede teknologi som finnes, eller er dette noe som må utvikles på nytt? Ja, det er... Altså bakkeradarer finnes, og for eksempel Statkraft bruker det en del til å måle i sine kraftfelt, men da er de montert på skuter, så målet med å få det montert på droner er jo at man kan få, i hvert fall på sikt, dekke mye større områder og få en mye bedre, mye mer nøyaktig estimat for den totale vannekvivalenten i nedbørsfeltet. Går det raskere også? Ja, det er jo å håpe at man etter hvert kan få det på for eksempel på fiksvindfly, og både kunne dekke mye større områder da. Så. Du nevnte da vi planla å møtes her ute, for dette er jo ikke et tilfeldig valgsted. Vi måtte jo koordinere møteplassen litt, for dette er langt ute på vidda uten mobildekning og så videre. Jeg har holdt på en god stund med dette, for dette er et prosjekt som har gått over flere år. Ja. Kan ikke du dra oss gjennom noen av hovedpunktene til prosjektet som er støttet forskningsrådet på hva det skal oppnå? Ja. Ja, altså, det prosjektet vårt, da, det er en del av den SIOS-paraplyen, som er Svalbard Integrated Observation System, som er et veldig stort forskningsrådsprosjekt som dekker mange forskjellige målinger her på Svalbard. Da. Alt fra raketter til undervannsdroner. Så, mens vårt prosjekt dreier seg om snø, da, så, og da har vi en del av prosjektet fokuserer mye på satellittmålinger av snø. Mens det vi gjør her da, er jo å få samtidige dronemålinger og bakkemålinger, sånn at vi har full kontroll på hva vi holder på med, og vi kan sammenligne de forskjellige målemetodene. Hva sier funnene så langt uten at du skal konkludere og forplikte deg til noe svar? Men, ja, nei, målingen av drone- og bakkemålinger har vi jo stort sett, det er jo, har jo vært Rolf Ole sin doktorgradsoppgave, og det ser jo ganske bra ut. Veldig nøyaktig egentlig. Det man i praksis gjør, det er jo, han sier at det er 5 cm, og det høres kanskje ikke så imponerende ut, men når du midler over mange, mange punkter, som en dron tar jo målinger nesten hver centimeter, så får du veldig gode representative målinger, og det er det vi ønsker å oppnå. Du har med deg også en annen kollega bak her, for vi må snakke litt også om faktisk hvordan dette er blitt gjort tidligere. Her står du med det tradisjonelle målutstyret. Du må introdusere deg, du også, til oss her, for de som ikke kjenner deg igjen bak ansiktsmasker. Ja, jeg er Hanne, og jeg har en slags snowprobe som har en GPS på den, og jeg måler snødybden manuelt. Vi må ta etternavnet ditt, Hanne også. Oh, ja. Hanne Vickers. Hanne Vickers. Vickers, ja. Så bra. Hvis du viser meg utstyringen, hvis du snur deg mot meg, kan ikke du forklare, hvis du stiller deg bak kanskje den, forklare meg hva dette er, for dette ser for meg ut som en sånn... nesten en gåstav, men med masse elektronikk på. Er dette det du vanligvis ville målt snøen med? Nei,
For å gjøre manuelle målinger på snødybden kan vi bruke en søkestang for eksempel, men dette har en waveguide i selve stangen, så det gjør det mulig å få ganske nøyaktige målinger. Så er det GPS-tagget, ja. Sånn at du vet nøyaktig hvor du har målt. Ja. Så det betyr da, Erik, hvis jeg forstår det rett, at dette er kontrollmålinger, så det ja. Går over samme område som der droner flyr? Ja, i hvert fall deler av det samme området. Så. Ja. Det må bli noen kilometer på deg å gå da, for droner flyr jo store områder. Ja, jeg går omtrent 2 kilometer når jeg måler snøen, og jeg måler kanskje hver 10. meter, så det blir flere hundre målinger. Hva gjør du mens du går? Hører du på musikk, eller? Nei, jeg teller skritt. Gjør du det? Ja, jeg teller hvor mange skritt jeg går. Ja, så for å holde nøyaktig måling på det. Ja, ja, så jeg prøver å måle ganske regelmessig og sample ganske, ja. Ganske regelmessig. Ja, du holder deg god form under dette feltet her, skjønner jeg. Ja, jeg prøver å gjøre det. Og Derek, hva er du i gang med nå, du? Nå skal jeg ta ut en sånn, en sylinder da, som vi bruker til å måle tettheten, altså bulktettheten til, vi stikker den ned i snøen, så, sånn, og tar opp helt til bunns, og så tar vi opp en snøprøve og veier den, og da får vi også tettheten til snøen, og vannekvalenten er jo dybden ganger tettheten, og det er det vi trenger da, så. Men det blir ikke så mange målinger som med den da. Men nå ser jeg Tore, nå begynner de å finne varmen inn i teltet her også. Vi får inn og se hvordan det går her inne. Og så er det jo veldig hyggelig ut altså. Ja. Det har ikke servering også her da. Det er ikke langt unna. Neida. Det er greit å ha en plass å trekke seg litt bort ifra. Ja, det skjønner jeg, for det blir kalde fingre for deg når dere er her ute. Ja. Ja, vi har jobbet litt på å finne noen handsker som funker. Ja, hvordan har dere løst kulla? Nei, altså vi har noen hester av handsker som funker egentlig fint til flyging og sånt. Litt sånn tynne med vindstopper. Ja. Ellers så er det, ja det er egentlig hester det går i for det meste. Det handler liksom bare om å eksponere de bare nevnene for minst mulig kulde da. Så bruker de minst mulig uten handsker. Ja. Så men litt må man. Touchpadden på PC-en for eksempel er ikke spesielt glad i handsker. Det skjønner jeg. Du, hvordan ligger du an i forhold til flyvning? Er det lenge før du er oppe i luft da? Ja, kan vi anslå en 10 minutter, Rolf? Ja. For det går litt prepping her, Rolf. Fortell meg litt hva du holder på med nå etter du har begynt å sette opp dine ting her nå, Rolf. Du er også i gang med maskinen, ser jeg. For dette er jo på forskningsstadiet enda, ikke sant? Så det er ikke noe som er plug and play enda. Nei, så mye av det med å bygge en egentlig generelt en sensor til en drone er jo det å utnytte det at det er mye... interessant data, relevant data i autopiloten til dronen. Så radaren han snakker mobblink med autopiloten og henter ut posisjonsdata. Vi tar også, får også strøm fra dronen. Lidar data. Ja, posisjonsdata, vi har jo også RTK, GPS. Så det jeg gjør nå er egentlig bare at nå har jeg fått strøm, så nå booter jeg opp den PC-en som står inne i radaren min og ser at alt er bra. Og gjør meg klart til å gjøre et mission, da. Ja, rett og slett. Det gleder vi oss til å se. Jeg tipper det er mange av de som sitter der hjemme som er også nysgjerrig på bruksområdene etterpå her. Ja. Jeg ser håndvarmerne ligger og klarer sammen med skruhjernene. Ja, de har ikke brukt mye på hendene, men hadde i skoene litt. Så det jeg gjør nå er at jeg driver midler inn posisjonen vår. Åja, fortell, dette er spennende, Tore. Ja, så vi bruker... Vi snakket litt om det i går med GPS-forstyrrelser og kompassveiler oppe. Ja, det er jo en utfordring i og for seg. Det jeg gjør, men jeg for så vidt ikke så fryktelig mye sammen med det jeg gjør nå, det jeg gjør nå er at jeg midler inn posisjonen vår på bakkestasjonen til jeg får en relativt grei nøyaktighet, global nøyaktighet da. Mm. Og så låser vi den av, og så bruker vi det som, for å sende korreksjonssignaler til
til maskina da, når den flyr. Det gjør jo at vi får en relativ nøyaktighet på, ned på centimeternivå mellom bakkestasjon og droner. Og noe som gjør at Rolf her får mye bedre utnyttelse av dataen sin. Så du kan si at, og det vil også til en viss grad hjelpe på i forhold til GPS-glitcher da, det gjør det jo. Men, så nå bruker vi bare litt tid for å få en best mulig posisjon da. Du, og du må vise meg, for jeg har hørt rykter om at du også har jobbet litt med å holde batterier og sånt. Jeg vet ikke om du skal kalle det varme eller kalle det her oppe. Ja, vi kan jo se, mens ja. Den får lov til å midle. Skal vi se. Jeg får stå og starte den. Sånn. Dere, de er den som har følt oss i dronen i en periode, husker jo at kullet på Svalbard, det er et kjent fenomen. Men ja, nei, altså, hvordan folk løser det er jo litt individuelt da. Vi har ikke så mye mer avansert enn en pellecase, som er fora. Fora pellecase, men det holder ikke mye varme her i løpet av en dag? Nei, det gjør ikke det. Så det blir kalde batterier, det gjør det. Det gjør det. Hvordan påvirker det flyvningen de her da? Nei, altså det er jo litt at man må ta hensyn til det i forhold til å ikke belaste med høyt strømtrekk. I hvert fall på å begynne med. Ja. Så får jeg vinden i ryggen hos meg. Nei, så batterioppsettet på maskinen, det er jo 44 ampere timer på 12S, 48 volt system. Det er klart at vi påvirkes jo med at vi får en dårligere utnyttelse av batteriene når det blir kaldt. De vil jo varmes opp til en viss grad mens du flyr, men det er jo ikke en helt optimal løsning. Så til neste år så ser vi nok mest sannsynlig på en mulighet for å holde batteriene mer varm før flyging. Spennende. Men vi har en som sitter i snøhola her og måler. Du, for de som følger med på sendingen vår i dag, så er ikke de kjent med metodikken om hvorfor du gjør dette. Du må fortelle oss litt om det arbeidet du gjør og bidrar med i prosjektet. Ja, så vi gjør nå en kalibrering og verifiseringsmålinger i snøen. Og lager da en snøprofil og ser på, mest på lagdeling. Fordi radaren kan også gjenkjenne lagdeling i snøen. Så det kan vi på en måte sammenligne. Så måler vi tetthet. Det er en viktig kalibrering til radaren, så den får snødypten riktig. Og så ser vi også litt på forskjellige lagene og hvordan de er i forhold til kornstørrelsen og hvor hard de er. Og rett og slett sammenligner dette med dataene fra droner? Ja, så vi har på en måte en feltmåling, en punktmåling her, og så sammenligner vi det med data dronen får. Så kan vi kalibrere dronen, men også validere den. Du, er man der at man skal si noe om hva som er best, eller er det slik at den ene metoden supplerer den andre? Nei, ja, det er selvfølgelig det som vi gjør her, jeg vil etablere at det fungerer selvfølgelig veldig bra, men det er bare en punktmåling. Så det da dronen med radaren gjør er at den ekstrapolerer det over et større område. Det du gjør her, det gjelder her på dette stedet, der og da, på det tidspunktet. Ikke sant. Så snøen er veldig variabel og veldig dynamisk, så den forandrer seg veldig fort. Ja. Hvor mange punkter er det kollegaen din tar? Nå ser du langt der borte. Hvor mange tror du hun tar i løpet av sånne måling som dette? Så tar hun nok sikkert 150-200 sånne målinger. Ja. Og hun måler jo på en måte bare snødypte og en GPS-koordinate som vi kan da sammenligne. Du er fint. Vi har nå logget målsnødybden der vi fløy, og nå skal vi fly et oppmålt transekt. Så. Ja, er det mulig å spørre deg sånn avslutningsvis, kunne du vist oss på skjermen hvordan det ser ut, når du kommer inn? Så sikker på de som sitter der hjemme også er litt nysgjerrig på hvordan dette ser ut når du kommer ut på skjermen hos deg. Ja. Ja. Der er vi inne, rett og slett du skal vise oss og se hvordan dette har sett ut etter flyvninger. Ja. Så her har du distanse vi har flydd, høyde, men det er akkurat nå er aksene i sånn quick look script, de er ikke helt, de er arbitrary. 8,
Men her er da toppen av snølaget, lagdelingen, lag i snøen og bakken under her. Så lyngen da. Og så kan de jo være fullt komfortabel, kanskje... Et fullt datasett kan se ganske messy ut, for det ser sånn ut. Men hvis vi zoomer, det er bare fordi at de har ganske store biter, men her har vi da, hvis vi zoomer inn, så ser vi hvor vi har flytt da. Og dette blir stand også da, så jeg bruker til å volymberegne blant annet for eksempel dette. Ja, så når vi georefererer denne dataen, og da kan vi legge hvert dybdeestimat på kart da. Ja. Da produserer vi slike karter, der du har koordinater og et kart over, en oversikt over snødybde. Ja. Dette er fra 2019 da vi var her. Nettopp. Dette er et 100x100 meter grid vi har flyttet. Kan du konkludere? Er det fremtidens snømålingmetode du holder på å utvikle, eller? Det har jeg så absolutt jeg tror på. Jeg tror for at det skal... Jeg tror nok det må, for å få de her store dekninger, så tror jeg vi trenger å sette det på fixed wing. Men det er jo definitivt gjennomførbart. Det var slutten på denne ukas dronenytt. Det blir utrolig spennende å se resultatene fra forskningsprosjektet til Norsk. Dette kommer til å få stor anvendelse for veldig mange aktører fremover. Neste uke skal vi til Bergen. Vi blir med Statsbygg på inspeksjon. Safe to Fly, en app for alle brukere av droner. Tjenesten er alltid oppdatert og enkel å bruke, slik at du finner all informasjon du trenger på ett sted. Fly sikkert. Alltid.